Jans Falke Börjesson og Hånderdal med de av vi forpølle. Si han nog en han, det må fyren lølle. Med hatt hedda I et følgehatt, det hatt at kjengets vekk. Et hengeste fyre kalt het han, et glingt ved hovet gikk. Jopp, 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 så når han hud endet opp. Håtte, Hånder Endersdal, Håtte Endersdal. Da jobbet svärm så får vi en kanal. Håtte Endersdal, Håtte Endersdal. Da jobbet svärm så får vi en kanal. Dankjewel. Morgen zitten. Ja, en dan zagen de mensen, god jongens, wat ziet er...